Du og jeg, vi bor i verdens rikeste land. Hvis vi blir syke, har vi rett på hjelp. Gratis til og med. Alle mennesker har rett på helsehjelp. Men selv om mennesker over hele verden lever lenger og lenger, er det fremdeles mange barn som dør på grunn av sykdom. Som malaria og tuberkulose i fattige land. Sykdom som er ufarlig her i Norge, i verdens rikeste land. Men betyr det at alle vi som bor her har det bra? Er vi alle sammen friske og har et godt liv? Får vi alle den helsehjelpen vi trenger? I boka mi Smadra skrev jeg om Oda. Hun er kanskje 12 år. Hun og mora har en avtale. Når Oda begynner å gråte, så slutter mora å slå. Men en dag bryter mora denne avtalen. Hun holder frem med å slå, selv om Oda gret. Det verste for Oda er egentlig ikke at mora slår, men tida mellom hver gang det skjer. For når slutter mora til Oda å være snill? Når forandrer hun seg? For Oda er det vondt å hele tiden måtte tolke hvordan mora har det. God helse handler ikke bare om sykdom som du kan se. Det handler også om sykdom som kan være usynlig for andre. Sykdom som kanskje bare kommer til syne i en heim bak husveggene. Det er bare den nærmeste familien ser hvem som har det vondt. Oda blir slått. Men hun vil ikke fortelle det til noen. Men Oda har rett til å få hjelp. Rett til å få oppfølging av helsepersonell. Rett til å få et best mulig liv. Hvordan kan hun få hjelpen hun trenger her i verdens rikeste land?